Hvem er du? Jeg har spurt meg selv om det samme. Er jeg sønn av en panda? Sønn av en gås? En elev? En læremester? Det viser seg at jeg er alt sammen. Jeg er dragekrigeren. Skjønner du? Ser du den digre dragen? Vel, denne skyen kommer snart med tordenvær. Dette er råkult! Magegong. Rumpeklask. Det er kanskje tid for lunsj. Jeg er i hvert fall sulten. Det tok meg 500 år å få tak i Oogway's tea. Jeg skal ta din, om det så tar meg 500 år, det også! Kose, kose, kosebrat. Kosebrat! Har du så lyst på chien min? Så ta den! Det er for mye! Det er for mye!